er på jakt etter seieren. Det er utrolig hvor han finner krefter på slutten av en tung tur. Han har kjempet i teten hele veien. Nå er han bare 3 sekunder bak. Ja, jeg tror hvis Martin vinner dette løpet her og får med seg 15 bonussekunder, så er slaget avgjort. Han kan avgjøre her dagen før dagen. Ja, bare kjørt. Det er vanvittig han har gått fra toppen. Petter taper litt, men samtidig så viser han at han virkelig er på gang med formen sin. Og firedobbelt norsk her. Han har tatt 8 sekunder altså på Petter. Fin utvikling i løpet. Kanskje brukt de første kilometerne til å riste av seg litt slagstoffer fra løpet i går. Jeg tror nok Martin også synes det kan være litt tungt å komme i gang. Da. Så mange renn og tøffe renn som han har gått. Han er nok den som har vært absolutt mest sliten på start også, vil jeg anta. Og vi må rose det norske smøretimet her. Altså, de norske dominerer dette løpet fullstendig, men de må ha truffet spikeren på huet og vel så det. Og det har jo variert. Noen med klister og noen med røp. Og ser ut som de aller fleste har hatt gode skier. De norske smørerne har jo satsa spesielt på røbben de siste årene, og de er jo gode på klisterføre også. Halvarsson er ikke helt ute av de sammendraget han heller, selv om i forhold til Martin så ser det selvfølgelig tungt ut. Kjemper oppover dette lange oppløpet i Val de Fiemme. Er fortsatt inne i kampen om en toppplass, selv om seieren synes å seile går i dag. 34 sekunder bak. Og det blir jo mer til dagens vinner, for vinner blir enten Petter Northug eller Martin Johnsrud Sundby. Tatt 10 sekunder til Chris Jespersen fra toppen og inn til mål. Godeste Halvarsson, og så kommer Harvey. Harvey var den beste utlendingen med passering 8,3, altså best ikke-norske. Nummer 3 i sammendraget før etappen i dag. 1,08 bak Johnsrud Sundby, men bare 5 bak Northug. Var 19,8 sekunder bak Chris Jespersen. Han var 6 sekunder bak, 7 Røthe. Han tar ikke Røthe, men det er mulig han henter litt inn på Våsingen. Står fint i sammendraget Harvey nå foran den siste etappen. Og kjemper seg inn til en tredjeplass. Litt synd for Harvey at han ikke hadde ordentlig ski i Lenzerheide. Så kommer Petter Northug, går for sesongens aller første seier. Hadde 3 sekunders forsprang på Martin Johnsrud Sundby. Det kan stå om tideler. Vi ser han trykker så mye på oppløpet som han kan. Han skjønner hva som gjelder nå. Northug seiler inn og beholder vel andreplassen i sammendraget. 16,1 foran Jespersen. Ja, strålende løp av Petter. Imponerende rett og slett. Og bare Martin Johnsrud Sundby kan ta fra Petter etappeseieren her nå. Han har økt med over 8 sekunder fra 8,3 og inn på Martin, nei, på Chris Jespersen. Kan Martin straffe det da? Ja, det blir hardt. Jespersen bør Martin her ha kontroll på, men Northug kan bli verre. Ja, det er beste løpet på siden forrige sesong for Northug. Jeg tror vi kan slå fast at Petter Northug er godt asjur med å treffe formen til OL slik det ligger an nå. Og Petter valgte klisterski. Mange løsninger som går i dag. 3,1 sekund var Martin Johnsrud Sundby bak. Jeg tror hvis Martin vinner løpet her og får 15 bonussekunder, så er slaget avgjort. Ja, 15 sekunder på seg. Det kan vel ikke gå. Det er for langt dette oppløpet. Han taper til Northug på slutten, men så er det viktig å slå. Ja, det klarer han. Slå Jespersen. Slå Chris Jespersen. Ja, det går. Nok et fantomløp. Han leverer den på rekke og rad og skaffer seg et unikt utgangspunkt før bakken i morgen. Det er bare å applaudere. Martin Johnsrud Sundby ser ut som en vinner her, og det er 9,7 bak Northug. Han slår like viktig. Han slår Johannes Dürr med 35 sekunder pluss 10 bonussekunder, så han øker med 45 sekunder til østerrikeren i sammendraget, og da snakker vi om at det er ganske nøyaktig 2 minutter ned til Dürr foran etappen i morgen, og det skal holde. Ja, det skal holde, men han måtte levere dette toppløpet, Martin. Han klarer det dag på dag. Stor norsk dag. Martin legger grunnlaget for å vinne Tour de Ski som første nordmann. Og Petter Northug gjør sitt beste løp for sesongen. Ja, det er mange som har imponert i dag. En av dem er deg, 7 Røthe. Et av dine beste klassisk løp. Ja. Hvor lenge synes du selv? Ja, dette må være all time high. Jeg har aldri gått så bra klassisk som teknisk før. Og kjekt å gjøre det alene. Jeg har aldri gått så bra individuell start. Så alle ære til, spesielt til Chris, som har liksom sagt at dette sitter mellom øyrene. Så jeg får takke Chris i dag. Og imponerende, det er gutta i front her. Jeg bare smiler.
Det så ut som du burde takke skia, for det så ut som du ga et kyss til skia da du kom I mål. Ja, det strålende ski, så gutta I bue har gjort en enorm jobb, og spesielt takk til Lars som for meg. Og du valgte klister? Jeg gikk på klister, og veldig godt fornøyd med det. Jeg hadde ikke mange glipptaken I dag, så... men det var noen andre som gikk på Røbby også, så det var litt... alt gikk I dag, tror jeg. Takk skal du ha, Sjur. Takk. Her ser vi da stillingen videre nedover. Det altså Nordtug, Sundby, Jespersen, Røte. Og så har vi Tønseth på 7. Gjerdalen 14 I øyeblikket. En eventyrlig norsk innsats. Stor glede I den norske leiren. Nå det sånn at Martin Jonsrud Sundby leder sammendraget med 48,1 eller annet sekunder på Petter Nordtug så fort vi, så vidt vi har fått regnet ut her. Nordtug tilbake på topp etter alle problemer. Her han ble verdensmester på 15 fri I fjor. Slår tilbake her og vinner sin første etappe I denne vinterens tour.